samtidig. Så bøyer litt innover i sånn flott. Veldig fin overgang her. For du fikk han fort tilbake til en fin trav, at han ikke raser av gårde på skrittlighet. Jeg ser at han kanskje ikke har vært lett å bli så lydig i galoppfartningen ennå. Så vil han gjerne dra hodet litt frem. Føler du det i tøyene også, at han drar deg litt frem? Og det som er det aller viktigste da, det kjenner jeg godt til, for der skal du ha god tålmodighet som heter. For veldig mange, når hesten drar hodet frem, så drar de tilbake, blir sinnet og drar tilbake. Da kommer du aldri noen vei. Du må bare prøve å være rolig, og så lukke hånda di der. Der skal han være. Den skal ikke få lov å dra seg frem, men du skal heller ikke ta taket tilbake igjen. Og da har dere en kamp hele tiden. Du bare klemmer det fast, og klemmer med kjensler og klemmer med fanen der. Så tenker jeg, der skal hånda mi bli når han begynner å dra. Og da må du også komme på med litt mer kjensler, kanskje, og drive litt når han klemmer ut der han skal dra i nesa si. Prøv vi en gang til. Kjenn at du holder for stramt i innvendig tøyle, så hindrer du det beinet å trø frem. I det hesten fatter galopp, så vil han trø frem det innvendig bakbeinet og begynne å galoppere seg. Så når du akkurat i det du tenker at du skal fatte galopp, så gir du litt grann på tøylen uten å lene deg frem. Du skal sitte bakpå her. Du skal gi en litt frihet i innvendig tøyle til å få lov å strekke på det beinet. Og det som skjer nå, når du skal inn i overgangen fra galopp til travje, så ber jeg deg gjerne bøye litt innvendig tøyle. Da tar du den tøylen som hindrer det beinet i å få kraft til å strekke frem. Derfor ofte vi ikke klarer å bremse hesten ordentlig fra galoppen er litt vanskelig, for de er så sterke på den foten sin, på det beinet sitt. Skjønner du det? Ja, for når han blir sterk i det beinet sitt som kommer inn under her, hvis du bremser eller drar i den tøylen, kanskje til og med på en hest som er vanskelig, så presser han sidelengs her, så han må ut med rumpa, og da klarer han å kjøre det beinet fra, og da har jeg noen kanter, for en hest jeg ikke klarer å få bremse i galoppen. Det tror jeg ikke er problemet her. Den var jo veldig lydig og fin egentlig.